Aftenpostens politiske redaktør Kjetil B. Alstadheim er aktuell med boken Jonas og krigen, en statsminister i krise. Etter å ha fulgt statsminister Jonas Gahr Støre tett siden Russlands invasjon av Ukraina i februar 2022. I denne episoden av Europabevegelsens podcast 12 minutter Europa deler han noen av sine observasjoner i arbeidet med boken, men forteller også om sin fortid som ihuga EU-motstander og sier litt om hva som fikk ham til å endre standpunkt. God fornøyelse. Velkommen til 12 minutter Europa, Kjetil. Du, i boken din forteller du om hvordan det var å fotfølge Jonas Gahr Støre etter Russlands invasjon av Ukraina. Ga det deg innblikk og en forståelse du ikke ville ha fått fra Akersgata? Det er klart, det er jo det vi alltid ønsker som journalister, er å komme litt mer innpå, litt tettere innpå, litt i de rommene der vi ikke slipper inn. Og det har jo vært noen veldig dramatiske måneder med mange viktige og store, tunge beslutninger som har vært tatt, blant annet om våpenhjelp og Norges forhold til Europa med tanke på energi. Så det å få litt mer innsyn i hva som har vært vurderingene har vært veldig spennende og en dramatisk periode for Norge og Europa. Men altså, i boken så gir du jo flere eksempler på hvordan statsministeren merker prisen vi må betale for å stå utenfor det europeiske fellesskapet. Kunne du gjøre et forsøk på å gå nærmere inn på noen av dem? Her har vi jo sett hvor viktig forholdet til EU er med tanke på sikkerhetspolitikken, med at sanksjonene er noe som er vedtatt av EU og som Norge følger. Så det er den ene siden, at det her er det store viktige beslutninger som blir tatt der i rom som Norge ikke er til stede i. Og hvor viktig det er for Norge da å prøve å få de kontaktene som andre statsminister og statsledere gjør på dette gjennom alle de toppmøtene som er, mens en norsk statsminister må prøve å ringe og få de kontaktene ellers. Og så er jo selvfølgelig Norges posisjon som energileverandør har vært blitt satt på spissen etter denne krigen på grunn av Putins energikrig. Og der Norge har på den ene siden vært en viktig støttespiller og hjelper for Europa gjennom å levere gass, og på den andre fått hatt et omdømmeproblem som et land som tjener veldig mye i den situasjonen som er vanskelig for de kundene som kjøper norsk gass. Du fikk jo ganske god føling med hvordan det er å være statsminister i Norge for tiden. Og kunne du sagt litt om hvor lenge du fulgte Støre, og også litt om hva du fikk med deg? Jeg har jo, i den jobben jeg har som politisk redaktør i Aftenposten, har jeg jo fulgt ham siden han ble partileder tidligere da i Dagens Næringsliv. Og så begynte jeg på dette bokprosjektet for et år siden, med å ha noen jevnlige intervjuer med ham, både her i Oslo og på klimamøtet i Egypt, på en tur til Brussel, på en tur til Kiev, for å få hans vurderinger, få hans forklaringer på de valgene som han og regjeringen tok underveis i prosessen. Blant annet om hvilke våpen det var riktig å donere til Ukraina, hvordan regjeringen håndterte den situasjonen med i forhold til EU på gass og gasspriser. Du, hvis vi skal se litt nærmere på den regjeringen vi en gang har, vil du si at Senterpartiets regjeringsdeltagelse bidrar til at Støre og også de øvrige AP-statsrådene for husfredens skyld har måttet legge bånd på seg når de får spørsmål om EU? Altså, EU er jo ikke noe enkelt spørsmål i Arbeiderpartiet heller, sånn at det handler ikke bare om Senterpartiet, det handler også om Arbeiderpartiet. Problemet for regjeringen er at det blir et utydelig budskap der Støre er opptatt av hvor viktig EØS-avtalen er også for Norges sikkerhet, mens vi jo ikke hører den type uttalelser fra Senterpartiet. Så ser du at helseminister Ingvild Kjerkol jobber for at Norge skal bli en del av denne nye helseunionen i Europa, og ut fra erfaringene med pandemien mener at det er viktig for norsk beredskap. Mens fra Senterpartiet hold så snakker de mest om EØS eller EU når de kan peke på et eller annet problem for Norge. Så det gjør jo
at budskapet fra regjeringen spriker i ulike retninger. I dag du en varm tilhenger av norsk EU-medlemskap, men det var jo ikke alltid sånn. Fortell. Nei, jeg har en mørk fortid. Jeg var aktiv i Natur og Ungdom på 80-tallet, og da de startet dette opplysningsutvalget om Norge og EF, så kom jeg inn som en representant fra miljøsiden da, i styret der. Og så ble jo det omdannet til Nei til EU i 1990, og jeg satt da i styret der frem til jeg ble journalist i 1991. Og mitt utgangspunkt da var den som miljøbevegelsen hadde den gangen, om at EUs indre marked og klima- og miljøpolitikk var for dårlig, at det kunne svekke Norges muligheter til å gå foran på miljøfeltet. Men med det utgangspunktet, hvordan opplevde du kampen som ledet frem til folkeavstemningen om norsk EU-medlemskap mandagen den 28. november 1994? Nei, det var jo en intens tid i norsk politikk, og hvis vi ser tilbake på det nå, så ser vi jo at begge sider tok feil. Ja-siden tok feil når den kjørte så hardt på de økonomiske argumentene, fordi EØS-avtalen har gitt oss det meste av det næringslivet trenger av tilgang og trygghet for den delen. Nei-siden tok feil blant annet på det feltet jeg snakket om, altså miljø og klima. Nå er jo EU blitt en pådriver i både miljø- og klimapolitikken. Nei-siden tok også feil når det gjaldt hva som ville skje med Østeuropa, der man definerte EU som en rikmannsklubb, og daværende SV-leder Erik Solheim sa at østeuropeiske landene ville aldri komme inn i EU. Det har vi sett at det gjorde de. Ja, jeg var til stede selv på et møte der riktig nok Paul Shaffi, som siden har endret politisk ståsted, så det synger, men den gangen så var jeg til stede på et møte der han sa at SV kom til å gå inn for norsk EU-medlemskap i det øyeblikk tidligere østeuropeiske land gikk inn. Du, hvordan ville den unge og engasjerte Kjetil på tidlig 1990-tall ha beskrevet Kjetil av i dag? Altså, vi hadde jo frem mot folkeavstemningen i 1994 en liten organisasjon som kalte seg Fra nei til ja, og som var da folk som hadde vært unge og idealistiske i 1972 og stemt nei, og så var de blitt eldre og fått bedre lønn og fetere jobber og stemte ja i 1994. Så det er mulig jeg ville sett på meg selv sånn som jeg så på den gjengen den gangen, men hvis det var da Kjetil noen 20 år som av i dag, og som så på hvordan EU er i dag, hvordan klima- og miljøpolitikken er i EU i dag, hvilke utfordringer vi har geopolitisk i Europa med krigen i Ukraina, med hvordan vi skal regulere teknologigigantene, med forholdet til Kina, så kan det jo tenkes at vurderingen hadde vært en annen. Men på den tiden så ble vel også disse store internasjonale konglomeratene, de ble vel sett på som fienden, og er det jo for en stor del også fremdeles for forbrukere. Ja, så har vi jo sett sånn som i når det gjelder teknologigigantene, hvor vanskelig det er for et lite land som Norge å skulle regulere dem. Og at EU er den blokken som er en pådriver for å gjøre det, både med personvern og for å hindre for stor markedsmakt, og at vi er avhengig av å ha det samarbeidet, enten via EØS-avtalen eller å sitte ved bordet og ha en stemme med. Du, nå er jo meningen om en ny folkeavstemning veldig delt, også langt inn i Europabevegelsens egne rekker. Men hva tenker du? Det er et argument som jeg ikke synes er spesielt godt, og det er de som sier at de unge i dag har ikke fått stemme over EU-saken. Og det jeg skjønner for så vidt at man bruker det retorisk, men det er jo ikke spesielt holdbart sånn hvis man sier da at Norge hadde vært medlem av EU siden 1994. Skulle vi da hatt en ny avstemning i dag fordi dagens unge ikke hadde fått lov til å stemme over det? Det må jo, en folkeavstemning må jo komme av at det er et engasjement blant folk og i partiene, og at det drives frem av et ønske. Og så har partiene selvsagt en rolle i å
bygge en opinion, men det er grenser for hvor mange skritt foran opinionen de kan ligge. Tusen takk for at du tok deg tid til dette i en travel avis hver dag hittil. Du har hørt på 12 minutter Europa. Ansvarlig redaktør er Fredrik Mellem. Jeg heter Jarle Pettersson. Vi snakkes. Husk å abonnere på podcasten, så får du et varsel når vi slipper nye episoder. Og ikke glem å følge Europabevegelsen og 12 minutter Europa i de sosiale mediene, for som vi alle vet, det kan aldri bli nok Europa. Og hvis du er blant dem som virkelig ikke kan få nok Europa, kan vi anbefale et par andre spennende podcaster, nemlig Det Europeiske Kvarter, produsert av Kristine Graneng og Lise Rye ved NTNUs program for Europastudier, og Europa-podden fra Sveriges Radio. Akkurat som i 12 minutter Europa, søk dem opp der du hører podcast.